Hallo alle sammen, Captain Demeter her nå, og... Epic Appaya! Vet du hva jeg har funnet, Epic Appaya? Du er ikke noen komiker i det hele tatt. Jeg ler ikke av vitsene dine, som du sier på starten. Det skal sies. Men kom an, vi må få den opp før det blir kveld. Ok, men du har ikke ja. Nese. Shame. Jeg trodde ikke du skulle se det. Det ble stort! Vi må løpe! Det begynner å bli natt. Nei. Det ble nesten like stort også. Det er jo fantastisk. Ja. Men vi får se mer på det når vi kommer tilbake igjen. Her har vi enda en hule. Det er her vi skulle ha bosatt oss. Hvorfor? Nei, jeg vet ikke. du vet, meg og hule. Jeg som er huleboer, det vet du. Du er en huleboer. Ja. Du er en huleboer. Fra det 21. århundre. 21. århundre? Ja. Ok. Det var noe hyggelig å få høre. Hvor er hjemmet vårt nå da? Det er vel det 21. århundre. 21st century. Er det skole vi holder på med nå, eller spiller vi Minecraft? Skolecraft? Ok, interessant. Ja. Du skulle ha sagt fra til meg tidligere, så jeg visste det, så skulle jeg forberedt meg litt mer. Ok, greit. Greier du å komme deg til hula? Jeg er nå allerede der. Ja, vent litt, jeg er her faktisk. Ja. Ok, greit. Da får vi bare legge oss ned da, så deilig. Ja, og jeg liker fortsatt ikke at du ligger rett ved siden av meg. Så når vi får opp denne trehytta, så skal jeg med egen seng. Hva, men... Vi har en gjesse. Og har vi en fanboy? Hva er hele dagen? Ingenting. Ingenting, nei? Ok. Du sier så veldig mye random i dag, Epic Fire. Nei, jeg er jo bare med kjøtt. Er du... Ok. Ja. Nei. Au! Det funker ikke helt sånn som jeg hadde forventet. Nei, vent litt. Hvis jeg da er meg selv... Du kan ikke si randome ting. Jesus, alle sier randome ting. Har du noen gang... For eksempel sagt... Hva heter det? Det var noe sånn her noe lip reading på Hawking, den greia. Så var det en sånn her noe sang. Den var random, den. Aha. Jeg husker ikke det. Men, skal vi starte med å bygge den fantastiske hytta da, eller? Vent litt da. Hva holder på med? Jeg er verdensmester i Pork Thai Coop. Hæ? Aha. Ja, jeg tok en zombie med å bruke Pork Thai Coop. Ok. Skal vi se. Hvor er han? Nei. Du har ikke kommet til lenge. Nei, jeg er her. Du bruker veldig lang tid på den ruta vi har frem og tilbake hit, altså. Skal vi kanskje lage en underjordisk tunnel med Minecraft? Ja, det kan vi sikkert gjøre. Jeg føler at jeg ser mye sånn... Ja, det gjør du. Ja. Men jeg tror en underjordiskjøp. Ja. Det er normalt. Alle gjør det av og til. Vent, jeg begynner med strukturen her oppe. Du kommer ikke så langt opp allerede, men skal vi ha det helt opp? Nei, jeg tror ikke vi trenger. Vi tror ikke vi trenger helt opp. Vi kan ha mer i midten. Hæ? Ja. Hva du skal bruke som gulv da? Pork chop? Jeg tror jeg trenger 9 for å lage en pork chop blokk, eller bacon blokk. Ja, tok du med deg noen tre opp du nå? Skal jeg bare ha alminnelig outfood da, siden du hater jungelbull? Hater? Det var noe kanskje det er et litt sterkt ord. Greit, du elsker jungelbull. Jeg elsker bare kanskje litt overdrive. Så du hater det? Nei, altså jeg liker ikke jungelbull. Ja, men da hater du det. Nei, hva er det fort til å si det for da? Du sier du ikke liker det. Ja, men det vil ikke si at jeg hater det. Hater du meg? Nei.
Åh, det var ikke sånn, mate, da, Big Fire! Da går det bare, da! Ok, ha det! Ha, what? Hva det var sånn, hva bodde du bruker? Vanlig oak planks? Jeg lager bare til en plattform, jeg nå. Jeg tenker kanskje jeg burde lage til en vei opp, sånn at du også kunne komme med det. Men... ja, men jeg klarer å finne meg vei oppe, da er det bra. Skal vi kanskje ha det gående litt nedover i midten? Kanskje det? Nå skal jeg vise at jeg flinker i parkour. Nei, vi kan tenke på det samme. Åh, nei! Ok, du død. Det var bare nesten. Nei, det var bare nesten. Jeg skulle se hvor flink jeg var i parkour, og så bare... nei. Du er ikke god i parkour. Ah, nei. Og så, hvorfor skal du komme... du vet vel, du kommer opp før jeg fjerner hele veien opp. Neida, jeg har en plan ennå. Du har planene dine. Skal vi se. Nei, du skal få se. Ja, det skal jeg få lov til å se, ja. Nei, du får ikke lov til å se. Jeg tror jeg skal bare lage noen få sånne. Så skal jeg slippe å lage sånn overdrevet mange. Jeg har ikke lyst til det. Yes! Her tar jeg. Og her, du skal lage stiger. Ja. Ja, det må vi vel kanskje ha. Kanskje vi må lage tar til en plass der vi kan faktisk gå opp. Så... ja, kanskje du slå hull der nå jeg kommer opp nå, da? Åja, du skal opp her, du. Se her, da. Ja. Hallo! Skal bare lage stiger til. Nei, jeg er stuck. Ja, men jeg kommer nå straks. Oi, hvorfor skal jeg lage til flere sticks når jeg har... jo. Så lager vi til litt ekstra. Sånn, dette her nå kan... nei! Også, dette her nå kan jo bli et imperium. Du vet vel det. Dette imperium, tre hytter kan være et imperium. Aha. Skal vi se da. Jeg skal bare komme meg opp. Ja, men det vil se for at du går først nå, så... neida, få se. Jeg har allerede planlagt det. Kan du bare plassere først? Sånn. Sånn, og så... jeg er stekk. Vent litt da. Kan du bare gå ned og sjekke? Du har nødt til å plassere opp på neste side også, ok? Hvorfor jeg skal på neste side da? For det ser stiligere ut. Dette er noe... på grunn av det er to på treet, så da må det være to. Kom igjen, ned! Ta vekk livet. Må jeg det også? Ja, du må det. Her jobber man. Sant, så går du helt ned på bunnen, og så begynner du. Begynner med hva? Å, plasserer stiger oppå, hva? Ja, men da skulle du ha bedt meg å lage til flere stiger, da. Ja, hvor gjør det, du? Jeez. Og du har ikke laget til plattformen noe større heller, så come on. Ok, greit, skal jeg gjøre det. Tenk å bli sur. Nei, jeg er ikke sur. Bare veldig, veldig skuffet. Det er ikke lov å gjøre reklame her nå, Fide. Hæ? Hva er reklame? Hva, du er ikke det for deg reklame? Nei, jeg skjønner ikke hva du snakker med. Er du på vei oppover nå? Jeg jobber med saken. Good. Så skal jeg ta et lava bøtta mi og gjøre sånn at jeg blir trappet. Ja, vær så god. Ok, ha det! Virkelig lava ditt her da. Jep. Nå skifter jeg. Haha, ha det! Aha. Jeg vet ikke hva dette skulle hjelpe meg da. Jeg er ikke unna vann, altså. Åh. Du ødler hevnen min. Ja. Men hvorfor skulle jeg hevne meg egentlig? Vet du hvorfor? Nei. Ikke heller. Nei, det er akkurat det. Kan du gi meg en grunn? Når jeg ikke vet, så har jeg ikke noe grunn å gi. Åh. Du er slem. Ha! Hæ? Du er slem mot meg. Det er en god grunn, det. Ok. Hva til jeg ble slem mot det? Nå nettopp. Vet du hva jeg fant ut? Hva da? Jeg tar med alle tingene oppe. Nice! Det er faktisk... for en gang skyld så har vi funnet noe bra. Vi er bra. Jeg mente jeg. Altså, det ble jo... jeg fant ut noe bra. Jeg var med. Aha.
Jag hoppar ju plattformen större. Sant. Oh, nice. Jag tror inte det här blir nice. Hva du tror? Ja, det tror jag. Så må ju publikum komma med innspill hvis de vill se att vi ska bygga något här uppe och sånt. Ja, om vi ska bygga bobblebad. Har du aldrig funnit ut vad du ska bygga? Det är lösa publikum som ska också vara med och bestämma. Det är inte allt. Det är inte bara vi som ska bygga det. Men jag vill ha jacuzzi. Det är kallt. Aha. Vi skulle ha haft med oss sängarna våra. Jag har inte haft några flamma i händerna mina på en stund, så jag fryser. Jag ser detta nu. Jag kan kanske gå och fortsätta hela arbetet då, siden det fryser som på händerna. Mhm. Hur brei huset ska vara då? Kan du tro? Jag føler att... 5 på hver side. Ska vi se. Nu må jag bara se. Husk att det ska vara plattform under då som ska stötta bygget. Ja, det är det jag tänkte nu. Det tror jag skulle ha varit lite stilig, det är att det faktiskt gick lite utöver här. Det du ser på mig nu. Alltså att det gick i hvert fall tre här nu. Tre ut på här. Åh, han går längre utöver sant. Ja, det hade varit stilig. Ja. Alltså att han blir tre också här nu, så blir han lite lång på mitten. Så lager jeg en litt større på midten, for denne må i hvert fall være en utover. Det må han. Han må! Ja, selvfølgelig. Skal vi se. Oi. Skal vi se da. Forsiktig. Sånn. Og så, ja, må ha vært en tilbake. Ja, det begynner å bli mørkt igjen, ja. Skal vi gå og hente sengene og plassere dem her nå da? Ja, så skal vi slippe å løpe som redde pusekatter tilbake til hula hver natt. Ja, kom igjen da. Og da mener jeg hver natt. Hver natt, ja. Men kommer du da? Nei, jeg er trøtt. Jeg tror jeg legger meg å sove i vannet i stedet for det. Ja, gjør det. Og så kommer det en creeper og sier, hallo der nå. Jeg sier bare det. Ja, da sier jeg bare, hei Creeper, har du lyst til å være med å bade? Så sier han, ja, epic. Du er så hyggelig og superkul, så det skal vi gjøre. Og så når dere klemmer, så hører du bare, tss-bdum, og så er du det. Er jeg blast protectionet? Ja. Ja, det har jeg. Hva tid du fikk det da? En kjent, eller? Ja, kan jeg få lov til å se den? Jeg har han på med. Ja, ok. Det skal jeg like også. Har ikke du satt det? Jeg har jo på med buksa, svein, blast protection og hjelmen. Aha. Hvis du faktisk ikke kan... Nå er jeg faktisk seriøs. Hvis du ikke kan se det, må du relogge. Jeg er i hvert fall... Morsom du. Hva er... Sånn, da er jeg tilbake igjen til hula. Jeg er seriøs. Hvor er han du da? Hvem er hula? Ja, hvorfor du bruker alltid lang tid? Jeg liker å ta om veier. Jeg liker å hilse på kuerne, han bjarne, før jeg går og legger meg. Ja, det skjønner jeg. Også jeg liker å spise før jeg legger meg. Åh, også tar jeg noen bøy. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. 7, 8, 9, 10, og så må jeg hoppe 10 ganger. 1, 2, 3, ok, det holder jeg. Kom an, lenge! 5, ok, greit, jeg kan gjøre det med halvparten i dag. Ja. Uff, da er det. Sånn. Da tar vi med sengene. Jo. Du tok senga mi! Sengetid! Jeg kommer sikkert dit før det uansett, altså. Skal ikke vi ha med tingene våre? Neida, det kan ligge der, mens. Vi skal bygge nå, vi trenger ikke ta med tingene. Jeg tar med litt av ting. Ja, du tar diamonds, så kan jeg bare flygge, for jeg stoler ikke helt på det at du kan bære på diamonds. Ok, den er grei. Den er grei. Bare vær sånn, du. Ja. Jeg tenker på at du har med. Sengetyv, ja.
Morsom du. Jeg er morsom. Nei, ikke morsom. Jeg er seriøs. Ja, veldig seriøs. Ja. Tusen takk at du forstår det. Ja, ja. Bare hyggelig. Ok. Og her har vi noen griser. Hva? Er du en gris? Ja, tydeligvis siden du sier det sånn. Ok, greit. Kom med deg, Alex, på bacon. Hvor er jungeltre vårt? Jeg har lyst på bacon, og jeg har et bonusvalg. Å, der er det! Du greier ikke å finne jungeltreet. Nei, for det er sjanse med meg, loader ikke. Chunks er bare noe tull du har funnet opp. Skal vi se. Alle sammen, Andemita greier ikke å finne et gigantisk jungeltre som står midt i ødemarka. Jeg er jo her da. Eller, ok da, greit, det er rett ved siden av en village, så det er vel ikke akkurat ødemark. Men det er Minecraft. Det er en hard verden. Ja, jeg skal bare løpe litt bort hit, bare for at chanser skal loade litt. Du løper bort hit for å komme det vekk fra meg? Ja, i hvert fall. Det er også. Skal vi se. Jeg bare får... Der da. Jeg liker å bygge. Jeg liker faktisk veldig godt å bygge. Ja, men ikke det Minecraft handler om nå, å bygge? Minecraft handler om å gjøre det man vil i en verden. Men for å få en verden, må man bygge. Eller man trenger ikke å bygge da, man kan bare gå rundt og lete etter dungeons og eventyr og... nå fikk jeg lyst til å spille Jogbox. Ja, jeg forstår jo det. Du har jo laget en serie om det. Ja, ja, det har jeg. Ja. Og fantastisk. Og skummelt. Men mest fantastisk. Og skummelt. Men du klarer ikke helt å bestemme deg om at det er fantastisk eller skummelt? Begge deler. Det er begge deler, ok. Så det er på en måte en skrekk... Hvis man spiller et spill som er fantastisk, hva det heter? Skrekkfantastisk, jeg aner ikke. Ok, greit. Skrekkfantastisk, er det da? Det er spillsjangeren på Jogbox. Mhm. Skrekkfantastisk og open world. Ja. Haha, der fant vi det. Skrekkfantastisk og open world i Jogbox. Og det er det helt til Finn på en neste ting jeg kommer til å si om det. Spoilers! Hvordan det går med Slender-videoene da, Pipper? Hva Slender? Ja, jeg vet ikke om at folk har fått det med seg om disse Slender-videoene. Kanskje man er nødt til å sette på en liten huske for dem? Nei. Så dere som ønsker å se han etter første Slender, skal jeg sette link under beskrivelsen? Sånn så at dere kan gå og sjekke ut og så ikke glemme å like det. Ok. Så... Jeg tror de ikke hørte det. Nei. Jeg bare har noen utenfor døra mi, tydeligvis, så driver jeg og snakker her nå, så... Jeg håper ikke du kommer. Skal vi se. Hva? Nei! Hvor er du igjen? Hvorfor her er det en feil, Fire? Her borte er det 1, 2, 3 blokk, og her er kun 2. Det er du som holdt på utover der, så det er du som har gjort feil. Nei, det er du som plasserte at du sa at vi trengte noen blokker her nå. Og så har du tydeligvis du glemte plassert over på andre siden. Jeg har faktisk plassert på andre siden. Nei. Jo, kom og se da. Nei, jeg mente jo liksom på denne siden, men andre siden på den siden. Nei, jeg har gjort det, hvis du... Nei. Jo, jeg har det. Kom og se da, her er det faktisk symmetrisk på disse to e-appene. Ja, men jeg snakker om her, fordi her var ikke det... NEI! Ja, bra at du tok... Et hjerte igjen. Hæ? Et hjerte igjen. Ja, bra at du hadde på det hjelm da, for hvis ikke så hadde du død da. Ja, ikke... Så folkens, da er et flerdom, husk å ha på dere hjelm. Altså, det er alt lurt å ha på seg hjelm. Tenk sikkert. Ikke sant? Ja, men... Jeg tror det var det siste... ordet vi hadde for i dag, kanskje? Nei. Jeg tror vi skal... Hei! Hopp ut!
Oops. Jeg vet litt hvor det er! Hva du har gjort? Hva du har gjort? Nei! Ingenting. Takk. Tusen takk. Skal vi se. Takk. Gå vekk! Nei! Ok, greit. Jeg skal ikke! Kan jeg få karakter for meg en gang til? Sånn, men skal vi avslutte for i dag nå? Etter jeg har fått opp alle tingene mine. Du hadde masse jern. Ja, masse tenk om det hadde forsvunnet da. Tenk om en creeper hadde kommet og sprengt. Hadde du på det diamonds? Nei. Ok, jeg måtte bare spørre. Stoler ikke du på meg? Nei, jeg bare spurte bare sånn at jeg måtte nødt til å lete skikkelig nok. Du slo meg med et sverd. Du drepte meg to ganger. Du slo meg utenfor. Ja, men du skulle jo prøve å slå meg utenfor, men så var det et uheld første gangen, og så fortsatte du det. Så måtte jeg forsvare meg selv. Men hva vi sier da, Applefire? Jeg syr på deg. Jeg går og legger meg. Skal vi avslutte da? Sånn seriøst? Er det sant du har tenkt å gjøre ting? Er du klar over at du Dette har noe jo vondt, du vet vel det. Ja. Men folkens, hvis dere likte videoen, så husk å gi den en like, og om dere vil se mer, så husk å abonner på kanalen. Og så skal jeg huske å sette under beskrivelsen om Slender-videoen. Så ja. Nei! Det gjør ikke du. Kom her! Så til neste gang, folkens, så... Nei, det er min ting! Skal vi spille Minecraft neste gang? Nei! Det er så sykt! Ja, hva sier du da? Ok, greit. Så da snakkes vi til neste gang. Epic Empire! Og Captain Demita. Og jeg skal så ta deg. Kom her! Juksepave. Over og ut.